hallo, ja. Ja, god dag du, det Rune Tangen som ringer her. Hei. Jeg prøvde å komme gjennom stad, jeg fikk ordnet linja her nå. Ja, det var umulig å komme gjennom, jeg hørte det nesten ikke. Nei, det Grete jeg prater med, eller? Ja. Ja, hei du. Du, det gjelder disse i aften i dag. Ja. Disse ildevalpene. Ja. Ja. Er det fortsatt å oppdrive? Ja. Det det, ja. Jeg har 3 valper igjen. Jeg har 2 gutter og 1 jente. 2 gutter og 1 jente. Ja. Hva best? Det tør jeg ikke å si noe om, for den som har gutter fra før, den vil ha gutt. Og den som har jente fra før, den vil ha jente. Ja, det blir liksom litt det samme for vårs akkurat det. Ja, jeg tror at det som det beste av det at man prøvekjører alle tre og ser hvem av dem dem som kommer få best kontakt med. Ja. Ikke sant? Hvem det like best å ha på armen? Ja, vi skal ikke ha dem så lenge vi da. Nei, hva det? Nei. Og det din butikk? Nei, det vi ringer, jeg spiller et sånt band. Ja vel? Som heter fra Black Tigers. Og vi spiller såkalt black metal, da. Ja. Ja, du vet hva det for noe? Ja, jeg vet det. Og vi skal rett og slett ha disse dyra til sceneshow. Vi har brukt en del kattunge før. Ja, men du, det går ikke. Offrer dem på scenen. Hva sa du? Vi offrer dem på scenen. Ja, nei, men det tror jeg ikke. Det jeg ikke enig i. Ja, vent litt nå. Mm. Du skal ha 500 kroner for dem, det? Nei, ikke for disse her. Ja, men for å si det sånn, vi betaler godt i bandet for dette. Men jeg ikke enig at disse kosedyrene mine skal gå til det. Ja, men vet, det ikke noe, det ganske harmløst. Ja, hjelper ikke. Du skjønner at disse her vil komme til å gå amok på scenen under en sånn forestilling. Det går ikke, Rørsnure. Ja, men vi har dem i bur først, og så tar vi ut og kutter halsen på dem. Nei, jeg ikke snakke om. Ja, vent litt. Greit. Nei, takk. Et øyeblikk. Nei. Hør her nå. Hallo? Ja. Hør her nå. Jeg gir deg 10.000 for hver. Spiller ingen rolle. Dette er viktig. 10.000 kroner. Riks. Greit. Kom, 10.000.